Just the heat. Oh, there you go. Hei, hei, og velkommen tilbake, alle sammen. I dag har vi noe artig nå, vet du. Jeg har vært så heldig og fått tilsendt en liten flaske av Jungelhagens Scorpion Sting. En slik en. Se om det får sett noe særlig bra. Den har en kar som kaller seg Chilikjell, har sendt den til meg for å få testet ut. Veldig hyggelig, takk. Og da må vi jo teste. Og jeg har fått med meg at jeg bør kanskje si styrken på det, det har jeg glemt litt innom. Men i hvert fall denne her er av da Scorpion Chili. De pleier å ligge rundt 1-1,4 millioner, som jeg har forstått det. Tyndad Scorpion. Kan også komme opp til rundt 2 millioner. Så det skal være heite saker. Og denne gangen skal jeg også smake, men kanskje ha litt mat til. Det blir gøy. Skal vi se. Oi, det lukter godt. Veldig god lukta. Lukter at det er annen frukt her også. Jo, ananas er det oppi her. Hvitløk og sitron, tenker jeg. Her på flaska. Oi. Ja, det ble i hvert fall... Jeg tror vi ser igjen. Det ble en god del her. Så vi får se hvordan det går. Jeg håper du har vært snill, Kjell. Men en gang så kjenner du veldig rundt fin smak av de andre fruktene. Og der kan man begynne å krype sakte. Man kjenner smaken av de andre varene som også er oppe der. Og chili, veldig god. Så kjenner man at det begynner å krible opp i halsen. Er dette kanskje en kryper? Jeg må ta en bit til. Den var veldig god. Ikke alt for sterk. Det er bra. Jeg klarer å prate. Men ja nå. Han kommer og dytter deg bak i gana her hele tiden, skjønner du. Veldig fint. Bra jobba, Kjell. Absolutt veldig bra. Skulle jeg teste noe annet av det du lager også? Det tar vi en annen dag. Det var godt. Men jeg må jo selvfølgelig da ta en bare en skje også. Kan ikke bare ha med mat. Så da... Oi. Skal vi slite litt? Men da blir det verre, vet du. Skål. Der, ja. Ja, det var det. Da kjente du min en gang. Nå var det litt god og sterk. Den var bra. Veldig bra. Veldig god smak på den. Oi, oi, oi. Den var ikke dum. Da vet du det. Jeg skal prøve å legge en link ned i beskrivelsen. Så kan du se hvor foretaket er sånn her. For den har du absolutt gjort en god jobb med selv. Kjenner jeg brenner greit i halsen nå. Skriv gjerne ned i kommentarfeltet hvis det er noe dere har lyst til å se meg prøve. Om få ideer. Sleng kommentar ned i feltet her. Ja, han jeg hadde fått denne sausen av, Kjell, eller Chilikjell, som jeg kan kalle den. Han lager da egne sauser og andre chili-relaterte ting.
Holder vel til på Vestlandet, hvis jeg ikke husker feil. Ja. Og for denne var Jungelhagens Scorpion Sting, og han har også flere typer. Ja, han har faktisk også en YouTube-kanal. Det kan også gå an å se. Stikk en tur til kanalen hans, Kildeskjell, søkte opp. Han spiser mye rå chili. Ikke helt sunn kar. Chili til folket.